Zombiene kommer, men det er på PC-en, så det er ikke noe stress egentlig, så det er egentlig bare IO-spill vi trykker på play egentlig. Der har vi en. Jeg heter da Sekser fra VG, fordi jeg regner med det vi får. Og ja, vi kan, er det lagspill der sånn? Det her er, det er ikke... Party! Er jeg i party din nå? Ja. Sekser, ok, da kan jeg... Da kan jeg se deg på kartet. Ja, du er der, ja, ok. Jeg kommer ned til det. Vi møter hverandre da, skal vi se på veien om vi kan finne noe. Dette er litt sånn som Minecraft, at man samler på ressurser. Der, her er bra sted, her er bra sted. Oi, der satt jeg han der, det var ikke meningen egentlig. Da har vi satt opp gold stash, og da setter vi opp, skal vi se hva som er, arrow tower. Da må jeg flytte på det. Sånn, nå er jeg satt i der. Nå er de der. Ja, men ja, det er bare som vanlig tower. Oi, ser du zombiene der? Nei. Kanskje hvis jeg setter den der, begynner å skyte på de. Hvis jeg nå angriper de der, kommer tårna og hjelper meg. Ja, ja, de hjelper. Og det har vi, vet du. Hva er det røde der for noe? Får du det? Nei. Jeg gikk litt ned til venstre, jeg har lurt på hva som er her. Det var ikke så mye her, altså. Night is fast approaching. Get to safety, hører du det? Nei, kan du gjenta det? Natta kommer nå. Ok. Get to safety. Mottatt og forstått. Kom deg til sikkerhet. Ok. Jeg lager en vegg. Kan du lage en vegg også? Oi, shit, der kommer de. Oi, shit! Oi, det var mange. Jeg tror vi må beskytte basen, ser du? Pilene skyter jo på hverandre da. På oss. Nei, ja, fullt liv. Nei, men jeg bare ser at de skyter rundt omkring. Jeg ser også mye hobby opp og dø av det. Men jeg trenger mer wood. Nå bruker vi den her og harvest den, tror jeg. Collect. Collect. Kommer jo ikke nå. Ok, hvor mye koster det for wood? Det er 2 wood per sånn greie. Det er på utsida av muren. Var det hele natta, eller kommer det mer? Så også nesten det var hele natta der, altså. Ellers er det flere waves, vet du, som bare kommer og tar det. Kjører det hardt. Nei, nå blir det dag igjen. Ja. Nå har jeg laget dør her. Tror du det, ja? Nå kan vi gå inn og ut. Det er ikke noe gøy. Skal du stenge oss inne, du? Ja. Det er det som er gøy. Du lager en til... Ah, du bare lager dører, du. Nå har jeg laget masse dører. Åh, håper du dør! Hei! Blir du harvest til stolen, eller? Jeg? Ja. Nei, jeg stod og bygde mur. Ok. Nå harvest jeg wood. Oi. Har du bygd de ene greiene, eller? Ja, det er bare sånn type dører. Ja, det er bygd. Det er bare... Ja, den døra funker bra da. Selv. Og så bytter vi den ut med... Boom! Nei. Jeg har ikke ressursene til å bygge. Tok du... Sånn. Da har vi det, vet du. Og der kommer natta igjen, ja. Ja, men vi har en vegg, vet du. Vi har the good wall, kaller vi den for. Du kan egentlig bare stå her sånn og bare chille en maks. Ja, de angriper zombiene, den røde tingen. Å nei, de angriper harvesteren vår også. Ja, hvorfor har du den der utenfor muren? Den ble bygd før muren. Ja, skyld på det. Det er det Mexico skal si også da, eller? Sånn. Ja, det er Mexico skal si også. Se da. Kajta. Men hva er det røde greiene? Det du rører på. Kan vi drepe de folk her? Au. Sånn. Få gull av det. Nå er det dagen, skal vi utforske litt. Ja, vi har 6000 i score da, så det er vel bare bra. Ja, og tiendeplass har 80000, så jeg vet ikke helt det. Så det er ikke så bra, men... Nei, vi går oppover da. Her har vi en base. Oi, shit, den var stor. Oi, shit! Ja, det... Nei, løp! Hæ, er det... Det var en stor base. Slå basen deres på oss. Du ser det. Ja, jeg ser det. Her er less assassins. Kan jeg drepe han? Oh shit, bombetårn! Oi, se på de harvesterne der da, de er fancy. Vi bør ta på hverandre. Jeg tror ikke vi gjør skade på den. Vi gjør ikke skade, vi må... Oi, epic! Nei, han er bue! Løp ned til basen. Ok, løp. Det her er ikke noe vits i. Jeg løper en annen vei. Oi, se her er det noen du kan slå. Jeg tar null liv av han også. Ja, kom hit. Men... Jeg vil bare ta han. Vi må greie å bygge oss... Vi må ha sverd eller noe. Ja, oh shit. Her er det zombier på basen vår. Oi, shit! Vi løper inn. Ok.
ok. Jeg tror vi må ha flere tårn og sånn, jeg. Jeg tror jeg må lage dobbelt defense-mur. Har jeg nok wood til det, ja. You can't place any more of this tower. Å nei, det begrenset mange vi kan ha hvert tårn. Ja. Ok. Da kan vi ha bombetårn, da. Det kan vi fikse, ja. Og så der, gjennom første mur. Ja, jeg måtte bare bygge før harde liv her, egentlig. Men vi må jo greie å... Ok, jeg har ikke noen resources. Vi må få tak i sverd, da. Sverd? Ja. Upgrade! 5000 gull. 5000? Det har vi ikke. Nei. Da må vi ta opp et forbrukslån. Det får man ikke tak i her, fordi vi har ikke bygd en bank. Men vi har ikke golden mine heller. Da har vi golden mine. Da har vi to. Da har vi tre. Da har vi fire. Oi, damn! Da har vi fem. Oi, oi, oi! Jeg bare kjører på og lager noe ned også, da. Sånn! Nå får vi gull! Oi, se på gullet der, da! Han skulle bare vært sånn på ekte, da. Da begynner det å hjelpe seg. Nå kan vi kanskje få oppgradert ting her, ja. Tire one item. Hvordan er det vi leveler opp her, da? Det vet jeg ikke. Jeg tror hvis vi hadde hatt øks, så hadde det vært enklere å... Sikkert farme wood, tror jeg. Setter opp et par towers her, hvis jeg da. Da hadde det råd til to towers. Mage tower. Det kommer mange zombier. Og de begynner å ta ned veggen her. Nei, det gjorde ikke. Det var døra det som du stengte inne. Bra dør da. Skal vi upgrade det? Nei, det er 5K, ja. Ja, 5K. Ok. Nå har vi masse tårn her da, tror jeg. Ja, men jeg tror vi må bygge tårnene litt mer effektive. Ser du at de bare satt igjen arrow-tårnene, bare helt random? Det vil ikke at si er riktig måte å utnytte plassen vår på. Du bare har... Men altså, zombiene, de bare kommer på nærmeste område. Ja. De bryr seg ikke om hvor vi vil at de skal gå. Nei, men utnytte plassen på tårnene. Du ser jo den til høyre der sånn, så er det jo tre ledige spaces, så da må jo bare mur. Det er jeg tenkt på. 1, 2, 3, 4. Er ikke det bra der og bra? Jo. Hvis du tar det rundt muren igjen, vet du, så kan det hende at det beskytter oss veldig. Det kan jo gå an å crafte mer våpen her, da. Det er sikkert noen oppgradert gullmynner til level 2 som kan gjøre om 200 gold. Nei. Åh! 100! 5K! Upgrade! Jeg fikk ikke noe mer våpen. Gjorde du? Nei, det gjorde jeg ikke. Bare sette ned litt mer tårn her, da. Gjør det. Det trenger jeg. Oi, her, vi begynner å kjenne det, ja. Om vi gjør, sier det sånn. Men veggen hiler seg selv, hvis ikke de greier å ta veggen. Det var jo bra, da. Kan du oppgradere veggen også? Kan du det? Ja, kanskje for det han bare... Vi skikker på oppi der. Oi, er det boss? Det er boss! Eller er det en annen... Det er en annen fyr, det der! Bitch! Gå vekk! Ah, shit! Drep han. Jeg vil ikke løpe ut, men... Get out! Da var det enda fyr som løper rundt der. Er det? Oi, der er det. Oi, han er inne av det øksa han. Ja. Hei, jeg er tilbake. Jeg kjøpte meg Spear Tire 4. Jeg har Bow Tire 3 eller noe, skal vi se. Jeg tror jeg har brukt opp mye gullet vårt, skjønner du. Ja, jeg tror det. Shit! Den er bra, den er bra. Å, shit, nå må vi kjøre på her, Sondre. Ja, jeg skyter med buen, liksom bare... Jeg tror spillet vet hvilke, hvor mange waves vi har vært ned, for det blir jo faktisk tyngre og tyngre der. Ja. Jeg tror kanskje vi blir oppgradert harvesterne våre, altså. Jeg vet ikke om harvesterne gjør så mye, men jeg oppgraderer gullgreiene her, jeg. Jo da, for jeg har fått 2 wood per greiene jeg gjør ting nå, vet du. Shop, og så pickaxe. Så da har jeg en ny pickaxe. Da får jeg 2 stål. Da går det fortere her. Hvor mye koster det for å oppgradere til neste pickaxe her? 3000. Ja, det var dyrt. Jeg tror vi skal oppgradere de gullgreiene her først. Det er kanskje lurt. Sånn. Å shit. Trykk. Ja, der er de. Der er det gjennom. Her er det gjennom her oppå, vi får stoppa de. Det går bra, her oppe går det bra. Jeg fikk tatt de her nede. Ja. Det var en hard kamp, må jeg si. Ok. Jeg har ikke nok resources, det er ikke bra. Harvesteren, der var. Vi må bare ha tjukk nok vegg. Ja, akkurat nå så må vi bare ha det. Så. Natta er her! Ja, men ta på en skyde. Ok, hvor skal jeg holde linje? Jeg må holde linje her borte. Det her nede har jeg fått veldig mye som skjer. Her er det. Der, nå er det gjennom nede hos deg. Sånn, de kommer bak deg! Åh, lalala! Se der, ja. Du holder linja bra, du, da. Ja, det er bare så vidt. Kom igjen. Ja, er de straks gjennom her oppe også? Jeg går rundt. Jeg tar de. Åh, Spartans er på G. Vi overlevde det. Nice. Da tror jeg fant ut hvordan harvesten fungerte, by the way. Nice. Ikke for tidlig. Ikke for tidlig. Kan vi
Harvest og den der, der nå? Nei. Ja, man kanskje bytte over til pickaxen. Refuel. Sånn. Så må man sette på den nye Harvester. Som sånn. Når man flytter med litt. Refuel. Sånn. Og så går det inn og så trykker du bare på collect. Ok, så nå får vi noe. Jeg setter opp ny vegg, for den natta kommer jo med en gang. Kan vi oppgradere noen vindminner, kanskje? Sånn. Oppgradere våpenet våre. Ja, jeg trenger egentlig våpen, det det store hele. Jeg har bue, da. Det har jeg jo faktisk. Kjøper speed, jeg også. Det virker som speedet var veldig effektiv hvis de kom igjennom. Ja, speeden var... Nå kommer natta. Bygger opp muren igjen fort. Å, det er bosser. Hva er det, bosser? Ja. Ja, men jeg får... Å, han er igjennom! Å, shit, han gikk fort igjennom. Han går for gullmina. Han går for hovedbasen. Ta han, Sondre! Kjøp på! Jeg står! Ja, vi får! Ja, men det er flere, det kommer til, Går han stå i veien for han? Nei. Ah, ta meg! Neida. Nå er han fokusert på det her. Nå tar vi en, kom igjen. Ikke ta basen vår. Ja. Vet du hva jeg har glemt? Hva da? Kan du oppgradere tårnet, da? Vi kan oppgradere tårnet, ja. Ja, det må vi jo begynne å gjøre det også. Det er jo, om vi ikke kan bygge flere av de, så må vi jo oppgradere det. Og der tror jeg det er vanlig på sånn Tower Defense-greier, det. Ja, men jeg har helt glemt det at du skal på det. Nei, det er topp. Jeg kan ikke si at det var noe bedre der, da. Hva er det du har oppgradert nå, da? Noen sånne speed-tårn. Det er bare oppgradert det jeg har råd til det, sånn, da. Gull har vi jo mye av, da, så det er, den går jo veldig bra. Den er speedy. Der har vi en player. Shit. Er det en player som hjelper til her? Ikke oss. Nei, men som hjelper til finnen vår. Ja. Åh, shit. Han dava han. Nice. Tror jeg. Han dava han. Okay, er det noen steder de går igjennom her? Her er det igjennom. Åh, shit, de tar trærne våre. Ikke at det er skille, men du er best å være her. Jeg hjelper deg fra bak. Oi, nå kommer de igjennom her også. Det går. Sånn. Der har vi klina opp. Der er de. Nå har vi her. Ok, battle is on. Ikke la det komme forbi, nei! Åh, oh, da tok de... Oh shit. Åh, de er inne. Jeg ser det. Slår. Slår. Åh, jeg mistet en gold mine. Shit. Det her går... Jeg forstår hvorfor alle filmer og alle dør i zombie-akobelypsen, fordi når det blir så her mange, så går det ikke bra. Det her går ut av helvete, da! Bail! Vi tar han her. Tar det bakfra, her ja, borte. Ja, vi snikker rundt her. Å, der da. Beste taktikken. Å, der. Å, mistet vi alt vi hadde. Final score 172.000. 118.000. Ja. Da var vi veldig høyt oppe. Det var veldig bra gjort av oss, og hvis du vil se mer av spillet sånn, gjerne kommenter og like, sånn at Dennis og Preben, når de kommer tilbake, at de bare, det har vi også lyst til å spille. Gjør det, og gjerne gi noen tips og trikker også. Vil du se flere videoer fra Lakkesjekket, så kan du sjekke her. Og vil du abonnere, så kan du sjekke her. Stemmer det? Stemmer det. Så snakkes vi neste gang.